Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
Jeg må ødelegge alt. Bare to steder igjen nå.
De tønne der. Thank you.
gerade fertig. Ich sehe sie nicht. Kann ich weg. Seht ihr das nicht? Ich bin verwundet. Ja. Oh. Hab sie aus den Augen verloren. Det er tungt vann over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Jeg må komme inn i bunkeren. Alarm! Alle patruljer müssen das verhindern. Wir werden angegriffen. Thank you.
Jeg har ikke mer ammunisjon. Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det er et våpen. Mamma. Ja. Monsteret er et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette er en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Thank you.
Jeg er så stolt.